Hei alle sammen. Wow, nå var du på tide. Går du litt lenger denne? Ok. Litt til. Gå med tilbake. Endelig. Vet dere hva, folkens? Altså, vet dere hva, det er bare å være reklame. Ja, men sånn er det. Vi lager kul og reklame. Jeg håper dere synes det, men det har vært så jækla hektisk den siste tiden. Og så plutselig har vi et samarbeid, og så er det YouTube. Og så er det sånn, oi, vi burde hatt en annen video i mellomtiden. Det har vi ikke. That's bad. Whatever. Men uansett, nå lager vi en. Nå hopper vi på en bølge vi har sett i YouTube-verdenen den siste tiden, i sosiale medier-verdenen den siste tiden, nemlig upopulære meninger. Tøft. Interesting. Veldig gøy. Det er litt sånn, for du går rett ut i mine felter. Du tråkker på noen tær. Ja, du gjør det, for det er upopulære meninger. Det er det. Sant? Ok. Så, men husk på at dette her er våre upopulære våre meninger. Og alle har lov til å si egen mening. Ja. Okay, så vi har funnet på 10 upopulære... Hva faen skjer med deg? Shit, ja! Hva skjedde nå? Ok, jeg prøver å ta det helt nå. Ok. Jeg blir bare så veldig giret. Jeg synes det er så gøy å være tilbake. Ok, shit, men da har vi 10 punkter igjen. Ok. Skal vi begynne? Skal du begynne? Jeg begynner. Okay. Men jeg begynner med denne. Jeg må bare begynne med denne. Vær så snill. Ok, nå begynner jeg med denne. Ok? Dette er sikkert den mest upopulære meningen alltid. Det tror jeg ikke. Er du sikker? Ja. Jeg hater katter. Katter er det mest ubrukelige dyret som finnes, ok? De kan ingenting, de er skumle, du vet ikke hvor du har de, de er uforutsigbare, de er ekle, de er ikke fine å se på. Eller rolig nå, Nei, men det er rolig nå. Vet du, og de kommer, og så kommer de, og så skal de, og så lager jeg denne. Ja, men du er aldri oppvokst med katter, jeg ser denne, men du kjenner ikke til... Det er positive med en katt. Ja, men hva er det positive med en katt? En katt kan ikke bidra med noe. Du kan ikke lære en katt å gjøre noe. Den okay, men hvorfor finnes de da? Sant? Nei, fordi de går bare rundt og... Ja, hvorfor finnes de da? Hvorfor har folk så kjeldige? Og det kan jeg ikke forstå. Nei, men du forstår det jo ikke. Det er akkurat det jeg sier. Du forstår det ikke. Det er akkurat det jeg sier. Det er i hvert fall min veldig upopulære mening. Ja. Det er at jeg synes katter er noe hack. Jeg skjønner ikke hvorfor man har katter som kjeldir. Ja. Utrolig ubrukelig dyr. Så liksom, jeg blir forbannet hvis jeg ser sånn at folk tenker meg sånn, katt, må du flappe med det papiret? Kanskje bare legge det ned på bordet, sånn at de ikke ser det papiret. Så okay. Later vi som om de husker ting i hodet. Ok. Min upopulære mening, det er programmet X on the Beach. Jeg kjenner et par av de guttene også, og de er dritdyggelige, fine folk. Men at du, har du sett det nye nå, har du fått med deg det? Nei. At det er liksom gamle PO-deltagere som klamrer seg fast i statusen sin, så håper ikke å bli glemt. Og så er de med på X on the Beach nå. De er med på alt, det er liksom det siste hinderet. Det er jo helt sinnssykt, og så er det bare det. Unnskyld. Du fikk X on the Beach i halsen. Det gjorde jeg faktisk. Nei, men også når man ser hvordan man kan oppføre seg på Sex on the Beach og allikevel få hyll og likes og status når du kommer ut og mange oppdrag og annonsører som vil samarbeide med deg og til og med en gullruten hvis du mobber. Det er så sinnssykt at jeg får verden har blitt sånn jo sykere og kulere er det. Ok, da har jeg en ny upopulær mening. Ok. Sport, sant? Fotball. Nå skal du være forsiktig. Nå skal jeg være forsiktig. Jeg synes faktisk at det er gøyere å se okay. Kule støt enn fotball. Det skal jeg ærlig gjøre med. Fy faen. Jeg synes fotball er den dummeste sporten. Pappa er riktig. Fotball, skjønner jeg ikke at fotball kan ha så mange... at det kan være så stor interesse for folk. Både å se på fotball, hei, faen! Folk er med. Og spiller det. I don't get it. Jeg synes at fotball er den mest ubrukelige sporten som finnes der ute. Okay. En gjeng med mennesker okay. Som løper etter en ball at du ikke liker det. Og prøver å score. Vi kjenner at du ikke liker det. Vi kjenner at du har null peiling. Det her skal det handle om igjen. Det handler om kunnskap. Du har lite kunnskap om fotball, kan ingenting, og du... Jo, jeg kan, jeg vet jo, nå har jeg jo lært meg hva en offside er. Hva er offside da? Offside, da er det noe med 16 meter enn at spilleren står innenfor 16 meter enn når den blir sanket til. Du har alt riktig utenom 16 meter nå. Innenfor en viss... En halve bane. Men det er riktig.
han er helt enig. Folk skal ikke begynne å spille fotball når han blir stor. Folk skal begynne å... Hva faen er det du prater om? Er du klikket på den da? Folk skal begynne å kule... kuleste... Er du så faen du prater om? Jeg skal være trener nå, sånn. Faen, helt klikket på meg. Ok, min populære mening. Vet du hva det er, Flik? Nei. Lange negler. Jeg synes det er frastøttende, sorry. Jeg synes det er ekkelt. Vet du hva uhygienisk det er, Åge? Med alt den dritten som samles seg under de lange ekkelt. Tenker du da på sånne akrylnegler? Ja, jeg synes det er så ekkelt, Kristine. Det eneste positive du skal gjøre det. At det er digg å bli skilt på ryggen og koser på ryggen. Men som er skjøtende, da. Det er så ekkelt. Jeg synes at det er helt sykt å kunne si nei til pels og være så motstander av pelsoppdrett og pelsnæringen og samtidig spise kjøtt. Det synes jeg. Det synes jeg helt... For det handler om dyrevelferd. Det er en grunn for at man er imot pelsnæringen. Det er jo fordi at man ønsker ikke en sånn vanvittig tortur og se dyr lide på den måten, sant? At de blir avlet opp i fangenskap for at vi skal flå dem og bruke pelsen, sant? Og det er jo cirka akkurat det samme man gjør med griser og storfe og ja, i det hele tatt. Så det synes jeg er veldig, veldig spesielt. Min upopulære mening, det er The Beatles. Fy faen! Jeg vet ikke, uansett hvor du kommer fra på denne verden der, så får du høre, så blir du lært opp om The Beatles. Sånn, du hører sangen din en gang eller to ganger i løpet av livet, selv om du ikke holder på det heller da. Men det er sånn gjeld og sånn, men det er sånn det barnesanger, og jeg skjønner ikke hvordan de ble så... Jeg tror jeg aldri synes noe om de, jeg synes de spiller på musikk, sorry. Beatles. Liker ikke du Yesterday, all my troubles seem so far... Nei, vet du. Ok, vet du. Synes du det er på tide å glemme The Beatles, mener du? Ja, det synes jeg. Jeg sier, de har ikke noe å komme med. Yellow Submarine, det er sånn banasang da. Det er jo ikke en skikkelig sånn banasang. Hey Jude. Ok, ut med Beatles. Ut med Beatles, ferdig, ja. Okay. Jeg har en ny upopulær mening. Og det er ketchup. Why? Kønt med ketchup. Vet du hva? Ketchup på pizza, ketchup på pasta, ketchup på taco. Hæ? Ketchup? Vet du hva? Jeg har en venninne som bruker ketchup til lutefisk. Det går ikke an. Hæ? Mamma, ta ketchup. Bruker ketchup på brunost? What's wrong with my svigermor? I cannot understand. Ketchup, det ødelegger... Vet du, jeg kan... Ketchup, det ødelegger smaken på alt. Det har en sånn dominerende smak. Altså, jeg mener, ketchup... Jeg forstår det bare ikke. På like linje som at jeg ikke forstår koriander. Kan ikke forstå at folk liker koriander på ting. Det er så dominerende i smaken. Det tar vekk all den andre smaken. Om vinteren, Elspik, sant? Hvis du går med ankelsokker på vinteren... Jeg stoler ikke på deg. Jeg stoler ikke på folk som går med ankelsokker om vinteren. Og så har de ikke bukser som går helt ned heller, så de har sånn, det er så lite mellomom fra sokk til bukse. Ja. Så fryser de så faen rundt det. De er så blå. Ja, de er blå rundt det. Jeg stoler ikke på folk som ikke klarer å kle seg om vinteren. Vet du hva? Jeg støtter, du har min fulle support her. Jeg støtter deg, for det, vet du hva, altså jeg blir forbannet. Det er sånn, klene på deg. Menneske, du kan ikke gå rundt. Det er jo minus 15 grader. Og du går med de blåfrosne leggene ned i skoene. Nei, jeg skjønner ikke. Jeg skjønner det ikke. Nei. Det er jo vondt. Det er jo vondt. Det er jo kaldt. Det er fri. Du blir for kjølet. Du blir syk. Oi, sann. Klar oppfordring fra Gjelsvik Thorsen. Familien Gjelsvik Thorsen. Bruk lange sokker på vinteren. Vær så snill. Gjør deg selv en tjeneste, gjør oss en tjeneste. Jeg orker det. Jeg orker ikke å se på det. Dette her er litt sånn i samme kategori som kjøtt og pels. Ja. Men det går ikke an å si at man er opptatt av miljø og klima, og ikke endre forbruksmønster. Og shoppe som pokker på internett, og da spesielt influensere da, som sier de er opptatt av miljø, og så reklamerer de for Nelly i annet hvert innlegg.
I cannot understand. For at man ikke opptatt av miljø hvis du oppfordrer til å bruke og kaste og kjappe. Det bare gir ingen mening i mitt ord. Og så har jeg lyst til å legge til enda en upopulær mening, helt sånn på tampen. Ok, nå er jeg ok. Siste. Ja. Dette synes at spa er helt forferdelig. Jeg kan ikke forstå folk som liker spa. Sitte i badstu, i jacuzzi, alle de tingene der. Det forstår jeg ikke. Men da, vi er ferdige. Det var gud, var det likt dere da? Var det greit? Det gikk fort da. Ja, det gikk bra. Jeg var klar. Det var gøy dette. Det var gøy. Vi gjør det igjen. Vi gjør det gjerne igjen. Nei, vi har jo delt våre upopulære meninger. Ja, vi kan gjøre noe annet igjen. Men vi synes dette var veldig gøy. Håper dere likte videoen. Gi et lite thumbs up hvis du gjorde det. Og del gjerne deres upopulære meninger i kommentarfelt. Så håper jeg ikke dere ikke liker oss lenger. Nei, men det, alle har lov til å ha sin mening. Exakt. Sant? Det er som om alle har lov til å ha sin egen religion. Ok, men du, nå går jeg. Skal du ut på vift? Skal vi ut på litt æren. Så okay. Da snakkes vi. Takk for i dag! Ha en fantastisk helg! Ha det!